Vi sitter nå her med Emilie Lu, deltaker i OKM 2013. Hvorfor meldte du deg på OKM? Jeg meldte meg på grunn av en venn av meg syntes at jeg burde velge meg på, så da var det en ganske tilfeldig at jeg meldte meg på, egentlig. Hva er bidraget ditt? Vi vet at du ikke får vist det nå, men vil du fortelle litt om bildet ditt? Det er et bilde som er tatt på utse av et sånt konsentrasjonsleir, og jeg har redigert litt sånn at på innsida så ser det ut med litt sånn brunt og litt sånn gammelt og litt trist. Og på utsida så er det med litt mer farger og blå himmel og liksom nåtid. Jeg synes jo de andre deltakerne var også veldig gode, men jeg føler at hvis jeg får dette bildet videre, så kan jeg kanskje spre en idé om at det ikke bør være krig, og med at alle får vite at det er noe galt som har skjedd før. Jeg har lyst til å si at det er mye ting som vi ikke vet, som har skjedd for lenge siden og sånt, og at mye dumt vi har gjort, og vi må lære av det, og at det ikke er bra med krig og sånn. Hvor lenge har du vært interessert i foto og ta bilder? Du har vel drevet med det en stund, eller? Egentlig ikke, eller jeg har alltid vært interessert i å ta bilder og sånn, men det er ikke sånn at jeg har gått veldig mye inn på det, og lært meg hvordan jeg skal ta bilder og redigere. Det er bare noe litt siste å holde på med litt og sånn. Så du har funnet litt ut av kamera og sånne ting selv? Litt, ikke så veldig mye. Hva hadde du følt om ditt bidrag hadde representert Aust-Agder på UKM-festivalen? Hva mener du? Altså, når du går videre fra fylkesfinalen, så kommer du til noe som heter UKM-festivalen. Mm. Og ja, hva hadde du følt hvis akkurat ditt bidrag var så heldig å kunne komme dit? Da ville jeg jo blitt veldig glad. Har du vært med på UKM før? Nei. Hva synes du om opplegget til UKM, at det blir arrangert? Jeg synes det er ganske bra, for da ungdommene får vist hva de kan og det de er interessert i.